natten at jeg fikk meg en bil til å ta meg av. Nei, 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 nei. Jeg sitter og tenker på en hele oktav. Det var når jeg var unge og før jeg ble tunge at jeg spilte piano, men hvor ble det av? Hei, mitt navn er Yngve Sundvor, og jeg er regissør og medforfatter på dette prosjektet, som er en fantasi over Vamp sine sanger. Utgangspunktet mitt er at disse sangene er ikke spesifikt knyttet til en holme eller et skjær ut forbi Haugesund en sur høstdag på 90-tallet. Dette er sanger som kunne blitt spilt overalt og til alle tider. Så jeg håper at håpet er jo å gi publikum en ny kontekst for disse sangene. At en skal kunne gjenoppdage dem fordi at en ser dem i en sammenheng som en ikke ellers hadde tenkt på disse sangene. Så vi skal inn i en litt magisk verden. Vi skal inn i en herlig, deilig, gotisk, scenografisk fantasi. Der det er mørkt, kanskje røykfylt, sola finnes det ikke, fordi det er månen som skinner gjennom ruta. Og plutselig så hører en noen går i trappa. Men en ser ingen. Uansett. Det blir fantastiske kostymer. Og Vamp skal stå på scenen og spille alle låtene. Men det er disse fem som skal synge alle låtene, og de er fantastiske. Så, hvis du har lyst til å komme hit og høre Vamp sine sanger, oppleve at de blir sunget av Jesus, Stalin, mann med ljåen, dama med raka, se Titanic gå ned, her så er du velkommen til En våken drøm og Vamp i teatret. Men kanskje først og fremst så er du velkommen, fordi da kan du få se at folk til alle tider har ledd og grått og lidd, akkurat sånn som du har ledd og grått og lidd. Og at du får oppleve disse tankene i fellesskap med andre mennesker. For det finnes mange slags medisin å få tak i på markedet. Og teatret er en av de når det er på sitt beste. For vi trenger leik og moro og samhold og fellesskap når det ser litt mørkt ut. Jeg har hønsa hus i hagen, det er derfor jeg får kriblinger i magen når du drar meg i mitt skjegg. Det glasset som du ga meg var sterkere.